Takk, president. Et hovedpoeng med samhandlingsreformen å forebygge mer for å reparere mindre. Og en satsing på habilitering og rehabilitering vil være helt i tråd med en slik målsetting. Vi er gode på akuttmedisin i Norge, men vi redder heldigvis stadig flere fra hjerteinfarkt, slag og trafikkulykker. De fleste får god hjelp til å overleve, men når blålysene slått av, det alt for mange som får for dårlig hjelp til å leve videre og til å mestre hverdagen. Og det godt dokumentert både fra SINTEF og Helsetilsynet at opptreningstilbudet svikter i mange ledd. Dette betyr tapte muligheter for mange mennesker som helt unødvendig blir avhengig av helsetjenester og trygdeytelser. En satsing på habilitering og rehabilitering vil gi pasientene bedre hjelp til å mestre hverdag og jobb. Dette både en god investering i livskvalitet for mange, samtidig det en god samfunnsmessig investering i å redusere behovet for helsetjenester og trygdeytelser. Over 45 organisasjoner mener at den neste store helsepolitiske satsingen må være på rehabilitering. Dette inkluderer pasientorganisasjoner, Funksjonshemmedes Fellesorganisasjon, Landsforeningen for hjerte- og lungesyke og Kreftforeningen. Og siden 2007 har de kjempet for gjennomslag og aksjonert utallige ganger utenfor Stortinget. Som vanlig kan regjeringspartiene snakke mye om sine gode intensjoner om en satsing på rehabilitering. Men en rød-grønn regjering som har hatt flertallsmakt i 5 år, forbi stadiet der de kan imponere med prat. De forventer faktisk at regjeringen leverer resultater. Realiteten at regjeringspartiene ikke bare har brutt sine løfter om en satsing på rehabilitering, de driver en politikk som svekker opptreningstilbudet. Tilbudet om bassengtrening og fysioterapi legges ned over hele landet, blant annet i Levanger, i Oslo, Røros og i Kristiansund. Og opptreningsinstitusjoner i Finnmark, Akershus og Hedmark må permittere sine ansatte. Disse ansatte må selv oppsøke Nav, i stedet for å hjelpe andre ut av Nav-køen. Pasienter og fysioterapeuter skriver stadig henvendelser om økende ventetider og avvikling av tilbud som følge av regjeringens endring i finansieringsopplegget. Og regjeringspartiene har 2 ganger stemt ned forslag fra Høyre om en opptrappingsplan for rehabilitering. De har i budsjettene de siste 4 årene stemt mot Høyres forslag om øremerking av midler til denne satsingen. Den politiske styringen av helseforetakene som Senterpartiet hevder å være for, stemmer de altså mot når det virkelig gjelder. Når regjeringspartiene hevder at de ikke vil øremerke midler til å prioritere dette området, sier faktisk at det helseforetakene som må avgjøre hvilke pasienter og helsetilbud som skal prioriteres. Høyre mener at de folkevalgte skal styre prioriteringen i helsetjenesten, og dette ikke bare noe vi sier for å drive symbolpolitikk. Vi har faktisk prioritert i våre alternative budsjetter rehabilitering med ca. 2 milliarder øremerkede midler de siste årene, og dermed gitt klar beskjed om at helseforetakene skal prioritere opptrening. Selv om en satsing på rehabilitering helt åpenbart ville være i tråd med samhandlingsreformens mål, stemmer regjeringspartiene nok en gang ned forslag fra Høyre og de andre opposisjonspartiene om en satsing på dette området. Regjeringspartiene sier det blir for dyrt å satse på rehabilitering. De bør spørre seg hva det koster i tapt livskvalitet, i utgifter til helsetjenester og trygdeytelser når pasienter mister muligheten for å trene seg opp etter en ulykke eller funksjonshemning. Hvis vi skal lykkes med samhandlingsreformen, må vi investere i et opptreningstilbud som på sikt vil gi gevinster i form av bedre helse for pasientene. I dag legger rehabiliteringsaksjonen ned sin virksomhet i stor skuffelse over manglende gjennomslag hos regjeringspartiene. Høyre lover å kjempe videre for at opptrening skal være et satsingsområde, helt til regjeringen leverer konkrete resultater på dette området. Og til slutt, så vil jeg bemerke at det et utrolig paradoks at regjeringspartiene ikke klarte å samhandle med opposisjonen på Stortinget om samhandlingsreformen. De var ikke engang villige til å diskutere vårt forslag om en satsing på rehabilitering. Så la oss håpe at helsetjenesten mindre arrogant, og at de lykkes bedre med å samarbeide til beste for pasientene enn det regjeringspartiene i stand til.